Hejsan! Aller først vil jeg rette oppmerksomheten mot et problem som begynner å bli lidelig kjedelig. Og det gjelder alle dere som skal i høymesse i Ullern kirke først kommende søndag før dere går tur i marka. Vær så vennlig dere og ikke bind hundene deres utenfor kirken. Forrige søndag stod det over 45 settere bundet til kirkedøren, og det ble et forferdelig lurvelen, bare så det klarer å bli. Nå må vi få slutt på dette tullet her. En veldresett setter kan det være hjemme eller annet til med siden alene uten at dere skal begynne tullet. Så, ikke noe sånt sludd neste gang, nå må vi ta det sammen her. Så til dere som planlegger å etablere gårdstun på eiendommene deres. Jeg gjentar det igjen, jeg har sagt det 100 ganger. Husk at det må være minst 3 bygninger på eiendommen for at det skal kalles gårdstun. La noe dem være klinkende klart da. Personlig har jeg snakket med en del bønder i Lam, som er mer enn villige til å selge unna en del gammel stokk og laft for en rimelig penge. Så det er bare å ta kontakt med meg hvis det er interesse for dette. Så en hyggelig nyhet fra Jaguar. Det er på tide å komme nytt fra den kanten også. Nå er altså da 97-modellen i salg. Og Jaguar har virkelig tatt seg sammen. Og denne gang bygget et fabelaktig stort bagasjerom, som har plass til 2 komplette golfbager. Og da kan man altså kjøre av gårde uten å ha bagasjelokket åpent bak. Ja, bravo Jaguar. Jeg fortjener en skikkelig applaus for Jaguar. Så vær til slutt, dere. Skal vi se her. Lørdag så vil et lite lavtrykk bevege seg vestover fra General Krogs vei, og det ventes å komme innover nedre del av høyesterettsadvokat Johan Schwab Rankes eiendom, og ventes muligens å gi også noen nedbør. Ikke mye, kanskje bare litt rann, ikke det hele tatt kanskje, men vær oppmerksom på det. Det var alt fra Montebello i denne omgang. Vi bare minner om nabooppgjøret i tennis førstkommende søndag mot Holmenkollen, og slå dem flate, gutter. Heisan! Denne sendingen var produsert i samarbeid med Lions. Og Rotary! Han ringer. Heisan, aller først vil jeg gjerne komme inn på en sak som irriterer meg noe grenseløst i disse tider. Hver kveld når jeg går mine kveldstur rundt på eiendommene her og kikker litt, så blir jeg ofte rett og slett genert av en forferdelig infernalsk piping fra elektroniske garasjeporter og dører, åpenbart på grunn av mangel på smøring. Og det har ført til en del dramatiske situasjoner, blant annet har en del av naboene mine blitt brutalt vekket. Allerede ved 22:30 om morgenen, går ikke an. Kan vi ikke nå dere være så snill? Ta i et skippertak og legge dette problemet bak oss, hva? Det kan da ikke være så forferdelig vanskelig å få opp noen karer. Så smører vi supportene, så er det over. Så tar vi sammen da, ja. Og nå vil jeg også få lov til å gi en takk til alle dere som har ytt en skjerv, slik at prinsessen vår fikk disse 2 fabelaktige spranghestene sine til sesongen. Det var helt fabelaktig. Og dermed er også dette prosjektet fullført, så jeg bare ber dere være så snill, ikke send flere penger inne nå. Men heisan, Montebello, jeg er stolt over å kunne presentere vårt nye prosjekt, nemlig det å kunne skaffe til veie midler, slik at vi kan gå til innkjøp av en kvikk liten sportsbil, som vi kan gi til kronprinsen der borte i Amerika, mens han ligger ved universitetet i Kalifornien. Og mens vi er på de kanter, jeg har fått et forferdelig hyggelig telegram her. Et usedvanlig hyggelig telegram fra kongen og dronningen. Jeg er rett og jeg skal få lov til å lese, og følge nå med. Det heter som følger. Efter 1 års bruk fungerer Holmenkollen kapell fortsatt utmerket. Tusen takk for innsatsen. Den varmet, Harald og Sonja. Er det ikke fabelagt, dere? Er det ikke fabelagt vi står på for noe vi virkelig tror på? Det er fryktelig morsomt. Så minner jeg til slutt om at fru skipsrenner Minde Stang stiller et egen arbeider i klubbhuset søndag, førstkommende. Og det dreier seg om, det er materialarbeider med motiv fra Ustaoset. Det var alt fra Montebello. Ha en hyggelig weekend. Husk å tømme svømmebassengene før kulda setter inn. Heisan! Denne sendingen var produsert i samarbeid med Lions. Og Rotary! Thank you.
Ja, så er det november igjen, dere. Og jeg tror alle sammen vet hva det innebærer. Nemlig vår årlige rundtur, om jeg så får si. Da smyger vi! Ja da, det er mangt å glede seg over. Det er ikke tvil om det. Og det er jo positivt. Men altså, hvis vi går litt etter i sømmene, slik som for eksempel her, så er det åpenbart alt for slurvete gjort denne trappevasken, ikke sant? Så nå må vi skjerpe oss. Og dette er siste advarsel, vi kan ikke holde på tid. Jeg hadde Vedbjørn Sand til middag sist søndag. Riktig trivelig middag, en veldig hyggelig kar. Men han ble mildt sagt forbauset, han så hvordan det så ut utenfor her. Og som sagt, se bak hver av dere. Går han dette, he? Se på disse kassene her. Derfor spør jeg, er det ikke mulig å få en kar fra kultur... akademi og hva det er for noe, til å gjøre noe med den der grønne postkassa. Altså, Vebjørn Sand kommer jo ikke til seg selv for langt ute i sjette fjolter. Men det første han hadde sett, sa han. Det er ikke moro å ha folk her på de betingelsene der. Nå må det bli skikkelig her. Man kan ikke si det, da. Ja, det gjelder alle sammen. Det er mange av dere som svever i en glattelig velfarelse. At bare det å ha en all-right adress er nok. Det er ikke det. Se bak meg her, da. Hva kaller du dette her, da? Hæ? Fuglekasse, spør du meg? Ja, nå er jeg virkelig oppbrakt. Vi har snakket om det før, jeg kan gjerne gjenta det. Nesten tror vi hadde med unger å gjøre. Hvis det skal være kurv på eiendommen, så skal den ikke festes på møren eller et vegg. Og absolutt ikke slik som her. Se på dette her, dere. Rett på en stolpe, det er jo dødssynd. Slapp av dasker. Nesten tror vi hadde med småbarn å gjøre. Det er noe rart å bli krig. Ta alle sammen da. Nå kan jeg ha dette. Heisan, jeg fikk en telefon fra Fjellberg nede i Bygdallet i går, og nå er altså da kaviaren kommet. Det dreier seg om finfin stør fra det Kaspiske hav, og den kommer i bøtter på 2,5 kilo, og jeg greier å presse prisen ned i latterlige 13,500 per bøtt. Så her blir det rønn. Møt opp, og husk, ta med legitimasjon. Det bærer ubelkålet mot vinter, dere, og i den forbindelse så vil fru høyesterettsadvokat Høk Nilsen førstkommende lørdag arrangere pelsens dag. Det vil bli blant annet tips om klargjøring av ocelott, oppdamping og fjerning av møll i minkstoler, slik rykker du din egen sober, og ikke minst lysbildekosseriet, hvor ble en av leoparden, akkurat som vi vet det. Så er vi i gang med en ny Montebello-nøtt, og jeg har fått inn en mengde svar siden sist, hevvis av svar, postkassen var full. Fikk ikke sett en regning engang. Men dessverre så var det altså ikke et eneste svar rett, og det er jo grusomt. Hva er det vi driver med her på Montebello? Det betyr at vi kjører den samme Montebello-nøtten en gang til i dag. Og følg nå med, her kommer nemlig ukens nøtt. Hvem har skrevet Das Kapital? Og det er altså ikke Trygve Hegnar, som noen sa forrige gang, det er det eneste sledder. Men jeg bare ikke gjør samme feil en gang til. Og vi minner om at premien er det samme som sist, nemlig 2 billetter til middag på Slottet 21. februar neste år, i forbindelse med Hans Majestet Haralds 60-årsdag. Og da sier vi god helg til alle sammen, og husk til dere som har polakk, ta trikken til Montebello, be dem sette igjen bilen på Smestad, gå fra Smestad til Montebello, slik at vi ikke får alle den, skal vi si, ukjente biltypen her oppe, med svarte skilt og hvite nummer, i stedet for rommen. Hei, sånn, ha det godt! Jeg gir deg hjem og spiller fast. Du triller vel da, du da? Jamen, jeg kjører bare det fælt, som jeg siger. 10 af de skolene der, de er gode. Ja, den er meget god. Så der kan jeg få det her. Heisan,
Jeg har kommet opp veldig mye fin basketballkurv på eiendommen i det siste. Det ser veldig bra ut. Men til de av dere som enda ikke har skaffet dere kurv som dere skal henge opp, så husk på når dere skaffer dere kurv, ikke heng kurven av hvor som helst. Ikke på noe vanlig husvei, ikke på noe møne, ikke på en stolpe. Den skal altså henge på garasjens gavlvegg og rett over rulleporten, så det er klinkende klart. Og vær så snill, vær så få den rett da, så ikke det også blir skjevt her i samfunnet. Så har jeg fått inn et anbud fra et firma her som mer enn gjerne påtar seg oppgaven. Jeg legger varmekabler på alle turstiene våre her i området. Jeg dermed skulle vel være kvitt det problemet med ising mellom potene på setterne våre en gang for alle. Og så har vi en styggen, dere. Så har vi en riktig styggen. Jeg vet ikke om det er sant, men jeg har fått bekreftet ryktene om at det er en eller annen her i distriktet som pønsker på å sette opp et ferdig hus. Vi hadde hørt riktig. Det er snakk om å sette opp et ferdig hus. Jeg vet som sagt ikke hvem det er. Det kan være hvem som helst. Men det bare sier jeg. Ikke nøl med å ta kontakt med meg dersom dere har det minste mistanke om at dette er i ferd med å skje, slik at jeg kan ta affære og få uvesenet ut av verden. Da sier vi takk for i kveld. Ha en riktig god weekend, og husk å slå av flombelysningen i havnet deres før dere legger dem. Heisan! Heisan! Det gjelder den tvisten vi hadde tidligere i høst med våre gode naboer fra Øvre Ullern, der de påstod at vi ikke hadde lov til å brenne løv og kvist på grunn av helsefaren. Jeg sjekket litt rundt her på Montebello, og vi er alle sammen her blitt enige om at vi har ikke og tar ikke skade all denne røyken her. Så vi har oppe kommet til å fortsette rakingen og brenningen til siste løvblad, så å si, er i komposten. Ja, den er sagt kompotten, men det sa jeg ikke. Så minner jeg igjennom dette dame-Gucci-uret med all den fine, vakre stenen rundt urskiven, som altså ble funnet under postkassen i Montebello-vakken nummer 4 for 3 uker siden. Eier har fremdeles ikke hentet uret, men det kan altså fås igjen ved henvendelse her til meg. Og bare for å lette letingen litt, så er det altså initialene KA som er gravert inn på lokket bak dette vakre uret. Så en melding til dere unge. Jeg har fått beskjed om at bendy-sesongen allerede er i gang. Og første kamp spilles borte førstkommende søndag, og vi skal spille mot et lag som heter Skeisheiden. Og der spør jeg, vil den av dere som vet veien til stedet det skal spilles, Valle Hovene, så skal være så snill og melde dere, slik at de ikke lager veien i en kurje, kjører feil og havner langt ute i Sverige på en søndags formiddag uten 3 poeng. Da står det bare igjen å ønske god helg til alle sammen. Bare husk å dimme varmekabelen i oppkjørselen deres før dere går og legger dere. Heisann! Heisann! Jeg minner om at jeg har tatt inn et nytt parti flasker med setterskvetter, som man altså da kan spraye på portstolper og garasjeporter for å hindre uønsket urinlukt fra våre kjære firvente venner. Så bare send inn bestilling. Montebello Vell arrangerer førstkommende søndag kl. 1 et kåseri i Ullern kirke, der temaet er «Slik krymper du skatten din». Ytterligere. Ta med stor forsikringsskyld og vel møtt. Jeg hadde ikke trodd jeg skulle oppleve det, men jaggu meg har jeg ikke opplevd det. Det er altså bortimot noe av det verste jeg har vært med på. Det er bunnrekord i innsamling til menighetspleien vår.
Hva er det vi på Montebello har gjort da? Kan noen fortelle meg det? Er vi gjort av gråsten? Kan noen svare meg på det? Hold dere fast. Det kom altså ikke inn mer enn 175.000 kroner. 175.000 lusende kroner til innsamling. Har dere hørt sånn tulleball? Det var det verste jeg har vært med på. Ja, dette er meg en fin bygd å bli gammel i. Skam dere! Takk for meg. Jeg kunne ikke si hei sånn en gang. Det er dårlig med hva jeg tenker på. 175.000 kroner. Faen, det er ikke mye jeg gjør på en ukes tid. Det er bare stengt ned i potten sånn uten å få til glede av det. Jeg faller ned i potten. Heisan, feieren kommer til oss i morgen, dere. Og i den forbindelse så minner jeg bare om at spjelene må stenges helt i peisen. Både i kjellerstuen, i biblioteket, stuen og på kjøkkenet. Sot er som kjent lidelig vanskelig å fjerne fra persiske tepper, marmorflater og natede mahognigulv. Og det vet vi jo fra før. Og så dere. Årets tradisjonelle julehygge i Montebello vel går av stablen dere hvert år som vanlig, om ikke alt for lenge. Festkomiteen har greid det fantastiske kunststykket å kjøpe opp en hel forestilling av operan Mozarts Tryllefløyten på Den Norske Opera første lørdag i desember. Og jeg råder til ikke å ta med egen bil og prøve å kjøre ned i kaoset der. Hele byen er stinn av enveiskjøring, og gud hva, byen er ikke til å kjenne igjen. Det er altså umulig å ta seg ned. Og en annen ting, ikke ta trikken, for det kan hende at det blir opp til 5 minutter å gå fra holdeplassene bort til operan. Det er ikke bra, det er så mye svarte mennesker og mye mørkt her nede og så videre. Nei, vi her fra Montebellos vel satt opp egen buss, tur-retur. Og det koster bare en nettesum av 350 kroner, eksklusive operablett. Slå den, dere! Julen er faktisk nær. Dem gjenstår det bare å ønske riktig god helg og si som Tacitus, vivere non necesse est, vivere cum Montebello! Necessest. Det viktigste er ikke å leve, men å bo på Montebello. Hei, sand! Helt til topps. Heisan, i dag skal jeg gi dere et skikkelig eksempel på grell forskjellsbehandling. Mens folk nede i byen får avisen lagt ut på dørmatten hver eneste morgen tidlig, så må vi altså som bor her på Montebello gå ut mange meter for å hente denne avisen, bare fordi det idiotiske postverket har bestemt at aviskassen ikke skal stå mer enn 25 meter fra veien. Jeg har følt at en rekke mennesker har falt og ramlet seg og slått seg både i rygger og baker og korsbåler, hva det er for noe. Og den sjansen tar ikke jeg, til tross for at jeg altså da har varmekabler. Så velger jeg å løse dette problemet på min måte. Jeg synes det er for jævlig at postverket skal bestemme folks liv og helse bare for at de skal ha disse fordømmede meterne sine på sin side. Nei, jeg foreslår at vi som bor på Montebello nå tar oss sammen og går i en felles front mot postverket, slik at ikke flere faller og slår korsryggene sine hver morgen mens de er ute for å hente avisen i vinterhalvåret. Nå får det være slutt på å bli trakassert av en sånn gammeldags etat som postverket. Det får være grenser. Bare kjør ned nød i drift, takk skal du ha. Nei, som sagt, hvis alle sammen kunne gå sammen, så ikke det blir bare sånne sporadiske forsøk på å knekke postverket, så vil vi få en mye bedre effekt av det hele. Så som sagt, ikke finner vi at postverket tar ledelsen etter samfunnet. Det er vi som bestemmer. Det er vi som tross alt betaler skatt. Ok. Oi, sånn pakker jeg gikk den pæra. Det er bare kjør din, du. Jeg tar den til... Hva mer? Ja, fint i det. Hei, sånn! Nei, som sagt, jeg tror ikke...